Av de vel 1300 som ble spurt, var 38% for selvbestemt abort, mens hele 58% var imot. 4% svarte «vet ikke». Hvis vi ser på fordelingen i de ulike partier, så viser det seg at i Arbeiderpartiet er 54% for loven og 41% imot. I Høyre er 42% for og 54% imot. I Kristelig Folkeparti er bare 1% for og 96% imot. I Senterpartiet er 19% for loven og 77% mot loven. Hvor store vanskeligheter skaper den sterke abortmotstanden i Høyre for partiet? Det var flere som spådde at Høyre i Vest-Agder ville få problemer med abortsaken. Vi trodde ikke det, og den lokale meningsmålingen viser klart at det ikke er tilfelle. Jeg kan selv bekrefte fra valgkampen at selv om det er ulike meninger blant høyre folk, så er det ro omkring spørsmålet. Det betyr at landsmøtevedtaket om å stille representantene fritt er akseptert av Høyres velgere. I Kristelig Folkeparti er hele 96% mot loven. Regner KrF også med å kunne ta stemmer fra Høyre på abortsaken? Når det gjelder våre egne velgere, så synes jeg nok jeg kan kjenne partiet igjen. Jeg har i løpet av valgkampen fått høre flere ganger at også våre velgere er på full fart bort fra partiets standpunkt. De tall som foreligger her, de svarer til den erfaring vi selv har, både når det gjelder enigheten i partiet og den betydning vi tillegger denne saken. Vi er ellers ikke opptatt av å ta stemmer fra noe bestemt parti, men jeg vil håpe at alle de som sier de har en mening i denne saken, også vil tillegge den vekt på valgdagen.